den. Når vi prøvde det trikset med å kle av bygningen, det var ikke så veldig stor suksess. Nei, å drive og flytte rundt på den, det ble bare teit. Så vi må finne noe annet vi kan bruke denne bygget til. Altså. Ja, det var liksom sånn voldsomt og stort og tungt og gotisk. Det minner om noe andre, mer kontemporære kulturuttrykk. Black metal. Ja, death metal. Det tingen. Med litt maling og noen triks, så kanskje dette kan bli en signalbygg for dem. Litt grann sånne sot og ill, og så kan det bli skikkelig slager. Og det jo masse plass her, kan man holde store konserter, og hele verden vil jo få se det bygget her. Ja, det vil få en slags renessanse. Ja, det tror jeg også.